Hallo alle sammen, og velkommen til denne gjennomgangen av nytt porteføljesystem og helsesjekk av porteføljer. I dag så har vi med oss, det er veldig mange som er med i dag, det er hyggelig. Og vi har med oss medlemmer av Investec fra både Norge, Sverige og Danmark, så vi får prøve å ta frem litt forskjellige type aksjer som eksempler fra disse markedene. Og det er også fint hvis dere har noen, ja, noen aksjer dere ønsker at vi ser på eller putter inn i porteføljen når vi setter opp porteføljer, så er det bare å skrive det inn i chatten også som dere har på høyre side. Mitt navn det er Christian Sveen Harto, og jeg er daglig leder hos Investec. Og jeg holder jo også denne gjennomgangen her i dag. Sånn, da ser det ut som dere ser skjermen min. Og nå er jeg på forsiden av Investec. Vi skal se på porteføljefunksjonen i dag. En ny funksjon som vi lanserte nå for ikke lang tid siden. Vi begynner med å sette opp en watchlist, som er en likeveid portefølje. Og hvor man finner både watchlist og porteføljer, det er under mine sider her oppe. Så først så trykker jeg på watchlist. Og vi kommer til å holde på i cirka mellom 20 og 30 minutter med denne gjennomgangen. Så det første jeg gjør nå er at jeg vil sette opp en ny watchlist, og da trykker jeg på oversikten min over alle watchlistene mine, går helt i bånn og trykker på lag ny watchlist. Og så kan vi kalle denne watchlisten her for Norden, siden vi skal ha med litt forskjellige nordiske aksjer. Og så trykker jeg på lagre. Sånn, da har jeg laget en watchlist som heter Norden. Så legger vi inn noen litt store, fine nordiske selskaper inn i porteføljen. Så da trykker jeg på legg til selskaper. Så kan vi begynne med en norsk en, ta for eksempel Equinor. Equinor kommer opp her. Og så kan vi ta Novo Nordiske, det er vel Nordens største selskap, dansk, skal vi se, Novo Nordiske, dansk selskap. Swedbank kan vi ta med. Og vi kan ta med litt, for litt fisken her også, så tar vi med Movi. Movi. Og vi må ha litt mer svenske aksjer, så tar vi med Hennes og Maurits, det kjenner alle til. Og en siste dansk, er det noen som har noen forslag, så er det bare å skrive inn. Vi kan ta, ja, Mærsk var et bra forslag. AP Møller Mærsk. Sånn, da har vi satt inn noen aksjer inn i watchlisten. Og det vi kan gjøre da, er å ta denne helsesjekken som vi nylig har laget, for å se hvor god er denne sammensetningen her av aksjer. Og vi får jo allerede et lite inntrykk, for at vi ser jo av disse pilene på siden her, så ser vi at på både kort, mellomlang og lang sikt, og det som er totalanalyse, som er en oppsummering av både kort, mellomlang og lang sikt, inkludert dette med innsidehandler, så ser vi at de fleste aksjene her ser veldig fine ut, med unntak av Equinor, som har gule og røde piler. Uansett, vi trykker på helsesjekken for å se hva vi får som score her nå. Og nå får vi 89 poeng av 100 mulige på den kombinasjonen av aksjer vi har her nå. Så kan vi se hva er det som er bra her. Jo da, det er god likevekt. Det vil det jo automatisk bli når vi setter opp en watchlist, for da tar Investec system utgangspunkt i at alle postene er like store. Det er bra likviditet. Det er en volatilitet på linje med markedet. Så det er fint, sånn som porteføljen her ser ut nå, så er det en volatilitet på 17% analysert. Så det tilsvarer 105% av referanseindeksen. Så det er helt lik, omtrent helt lik volatilitet som referanseindeksen. Likviditeten, det er jo da hvor enkelt det er å handle disse aksjene. Så nå har vi lagt inn store
selskaper eller bolag som er enkle å komme seg inn og ut i. Det er lite korrelerte aksjer her også, de svinger ikke i takt med hverandre. Veldig viktig å tenke på i en porteføljestrategi. Det er god sektorspredning. Det er sterk teknisk score, så dette er bra. Vi får håpe at det er et greit antall aksjer, så her kan vi gjøre noe bedre på bakgrunn av dette. Så vi ser at for å få maks score på antall aksjer, så burde vi ha mellom 8 og 15 aksjer i watchlisten. Og dette har vi gjort en del tester på, og sett hvordan får du ned risikoen i en portefølje. Og vi ser at når du mener du begynner å bevege deg over 15 aksjer i porteføljen, så gir det liten risikoreduksjon. Men mindre enn 8 aksjer, da er man også ganske sårbar. Så da kan vi finne et par aksjer til her nå som er gode for å prøve å få opp scoren litt i denne Norden Watch-listen vi har laget nå. Så det jeg kan gjøre da, er at jeg kan gå rett og slett på topp 50-listen i Norge. Hva er det som er spennende her? Jo, vi kan legge til Kongsberg-gruppen for eksempel. Trykker jeg på Kongsberg-gruppen. Øverst her så er det en knapp som heter Watch-list. Kan trykke på den. Og så legger jeg den til denne Norden-lista mi. Dette her kan vi for så vidt gjøre i Sverige også, så jeg går til Stockholmsbørsen. Igjen så går jeg på topp 50-listen i Sverige. Og da kan vi legge til, skal vi se her, Volvo, er den på listen? Der er Volvo. Trykker på watchlist igjen. Legger den til Norden. Nå ser vi at jeg har fått 8 selskaper i Norden, men vi må jo ha et dansk også, så da går vi til Københavns Fondsbørs, trykker på topp 50, og så legger vi til Coloplast helt på toppen, legger vi inn den, og adder den til Norden-porteføljen. Så går jeg tilbake, watchlist, tilbake på Norden, som nå har fått noen nye medlemmer, og trykker på helsesjekk igjen. Da ser vi at vi har fått 93 poeng. Så nå får vi bra score på likvekt, på likviditet. Volatiliteten er fortsatt på linje med markedet. Det er faktisk litt lavere volatilitet nå enn markedet, sånn som den er nå. Den er 15% analysert, så det tilsvarer 90% av referanseindeksen. Så det er mindre svingninger i denne porteføljen vi har her. Vi får da maks score på passende antall aksjer. Lite korrelerte aksjer fortsatt, det er bra. Det er god sektorspredning, og det er en sterk teknisk score. Og sterk innsideskår. Vi ser også her av faktordiagrammet i helsesjekken, så ser vi at det er mye grønt. Spesielt er det teknisk sterke aksjer som ligger her. Fundamentalt så får du en nøytral score, basert på en PE-PB-rangering. Og innside nøytralt, men stabilitet får den veldig høyt. Likviditeten er god, volatiliteten er lav. Alder på porteføljen, altså dette er aksjer som har vært på børs lenge. Det er også viktig at det ikke er helt nynoterte selskaper. Under her får vi også opp disse diagrammene som viser at volatiliteten her er medium på alle selskapene. Likviditeten er god i alle selskapene. Teknisk tilstand, bra på alle bortsett fra Equinor. Innside, veldig bra i Coloplast, HM, Swedbank, bra i Kongsberg-gruppen også, men nøytral og faktisk negativ i Novo Nordisk. Ser vi på diversifiseringen, så ser vi også at det er industri, vi får energi her med Equinor, finans med Swedbank, og så videre og så videre. Så her ser vi litt på sektorspredningen. Korrelasjonsmatrisen er også veldig god. Her, enkelt forklart så viser korrelasjonsmatrisen om aksjene svinger i takt med hverandre. Og vi sier at en korrelasjon på over 0,5, det er en sterk korrelering. Vi kan trykke på litt mer informasjon her hvis vi ønsker å lese mer om hva korrelasjonen mellom aksjer er. Men enkelt forklart her nå, så ser vi at det er grønt og fint. Det er ikke noen aksjer som svinger veldig i takt med hverandre. Hvis jeg hadde lagt med, jeg kan jo gjøre det for moro skyld, prøve å
legge til for eksempel Aker BP, som er et annet, Aker BP, som er et annet norsk oljeselskap. Sånn, kjører vi en denne her, så kan vi gå ned her nå. Da ser vi at Equinor og Aker BP, de har en korrelasjon på 0,8. Så de utvikler seg omtrent helt likt og reagerer ganske likt på de samme nyhetene. Så hvis man har mange aksjer som er høyt korrelerte, så er det en svakhet på porteføljenivå. For da vil du få, ja, porteføljen vil reagere likt på like nyheter. Helt nederst på helsesjekken så får vi en oppdatering. Hva er bra med porteføljen? Og hva er det som er, hvis det er noen spesielle farer her, så vil jeg komme opp her. Det er det ikke. Men vi får også noen tips på hvordan vi kan få enda bedre porteføljehelse. Så akkurat nå så er det ikke så mye å ta tak i. Men hvis det skulle være noen svakheter her, så vil det komme opp her nede. Og så vil den fortelle deg hva er det du kan gjøre for å få en mer robust portefølje og en bedre risikojustert avkastning. Nå er det spørsmål om man kan legge inn hvor stor andel man har i de ulike aksjene. Og ta en helsesjekk basert på det. Og det er jo et veldig bra spørsmål, og det er akkurat det neste vi skal gjøre nå. For det vi skal gjøre nå er at vi går over til tilbake mine sider her, og så går vi til det som heter mine porteføljer. Sånn. For det er jo det vi bruker porteføljesystemet til. Og det vi begynner med å gjøre da, at jeg vil sette opp en ny portefølje som vi kaller for Norden også. Hvis man vil sette opp en ny portefølje, igjen samme måte som på Watchlist. Du går på oversikten over de porteføljene du har, trykker på den, trykker på ny portefølje, og så trykker du på Norden. Sånn. Og så ser vi her, her kan vi velge hvilken referanseindeks vi vil ha. Men vi ser da at vi kan ta hovedindeksen i Norge nå, da, hvis vi ønsker det. Eller så kan man jo ta svenske, børsen, USA, ja, her velger du selv hva du vil ha som referanse. Men vi tar hovedindeksen nå og lager det. Sånn. Da er en ny portefølje satt opp, og vi kan begynne å legge inn litt grann aksjer. Igjen så er det bare å skrive inn her hvis det er noen spesielle aksjer vi skal ta med, men hvis ikke det kommer noe, så tar jeg bare utgangspunktet. Det er litt av det samme som jeg hadde i stad. Vi begynner med Equinor. Legg til selskap, lå her oppe. Jeg trykker på den. Legger til Equinor. Sånn. Jeg ser her nå at Equinor ligger på rundt 300 kroner i aksjen. Så her kan vi si at vi kjøper 100 aksjer. Sånn. Hvis jeg har lyst til å sette opp min ekte portefølje, så kan jeg gå inn og gjøre det helt ordentlig ved å si at ok, jeg kjøpte Equinor tilbake igjen i januar. Og sånn og sånn, og jeg betalte ikke 300, jeg betalte 250 for eksempel da. Men nå tar jeg bare og legger inn på dagens dato. Så vi begynner med å kjøpe 100 Equinor til 300 kroner, rundt 30 000 kroner. Den kommer inn her nå. Jeg vil ha med litt flere aksjer her, så da legger vi til Swedbank. Og den koster 185 kroner aksjen. Vi kan ta inn 200 av de. Sånn. Jeg tar med et par til her. Da tar vi Novo. Den koster 1200 danske. Så vi kan ta inn 50 av de for eksempel. Da. Lagre. Og så tar vi og legger til Hennes som Mauritz. Og kjøper, ja, vi kan ta 500 av de. Lagre. Og så tar vi avslutte med Maersk, kan vi ta.
Apemølle Mærsk, de koster 12.820 danske kroner per aksje. Og med den svake kronen vi har nå, så blir det mye. Så om vi legger inn 10, da får vi en sterk overvekt i Mærsk. Sånn. Så da kan vi se her på porteføljen vår, hvordan den ser ut. Jeg har en enkel visning nå, det ser vi her. Dette er en enkel fane. Her får jeg opp navnet på aksjene i porteføljen. Får inn tickeren, får inn antall jeg la inn. Jeg får inn siste sluttkurs. Jeg får inn verdien disse aksjene her har i norske kroner. Så da er det i et valutakryss omregnet til norske kroner. Og så får jeg prosenten fra når jeg tok aksjen inn i porteføljen, hvor mye den har steget. Så siden jeg tok den akkurat nå, så har ikke de hverken steget eller sunket noe. Vi får også inn den tekniske scoren på totalanalysen for aksjene her. Hvis jeg ønsker litt mer informasjon om disse aksjene i porteføljen, så kan man bruke en avansert visning. Her får vi opp da flagget, hvilken nasjonalitet aksjen har. Vi får opp også dette faktordiagrammet. Så vi ser altså, enkelt forklart, jo grønnere og mer utfylt den er, jo sterkere er selskapet. Og man lærer seg også fort hvor de forskjellige egenskapene ligger hvis man bruker faktordiagrammet. Antallet får man opp, kjøpskursen, siste sluttkurs, verdi norske kroner, hvilken vekt den har i porteføljen. Altså nå ser vi at AP Møller den veier 46% av porteføljen. Avkastningen siden den ble tatt inn, teknisk score og også informasjon om risikoen. Men her ser vi det er medium risiko på alle sammen. Det vi også, som man også kan være greit å få med seg, er at inngangskursene her de justeres for utbytte. Så det vil si at hvis dere kjøper et selskap, og de skulle gi 10% i utbytte, så vil inngangskursen også den nedjusteres med 10%, sånn at dere slipper å gå inn og legge til noe utbytte, så den vil automatisk gjøre denne jobben. Da får man også en riktigere utvikling av porteføljen. Indikatorer kan vi gå på også, den ligger her. Den visningen her den minner mer om den watchlist-visningen. Vi får den litt den samme informasjonen som i sted, men her får vi også informasjon da om kort, mellomlang og lang sikt, hvordan det ser ut der, totalanalyse og også risiko. Nøkkeltallene får man også med. Så her ser vi at AP Møller Mærsk har gitt en veldig høy yield nå i fjor. PE på 1,2, veldig lavt. PS på 0,4, PB på 0,6. Og også hvordan dette her blir på porteføljenivå. Så her regner vi ut da hvordan porteføljen som sin helhet er på disse nøkkeltallene. Og det er ofte at folk har fått et spørsmål på det, men det kan jo se ut som at for eksempel PE-tallet her burde vært høyere, da, basert på de tallene man har i tabellen. Men for å prøve å forklare dette her veldig enkelt, så er det sånn at sånn som det er med AP Møller her nå, som har en PE på nesten 1, da ville man omtrent fått tilbake hele investeringen basert på inntektene sine. Så basert på resultatet til aksjen. Og nå ser du da på for eksempel H&M og Novo Nordiske, som har til sammen har en PE på 50, så vil 2% av investeringen komme tilbake igjen som et resultat av hva selskapet leverer. Så her får du tilbake nesten hele, og her får du tilbake 2%. Så investerer man 1000 kroner i hver, så ser man at disse påvirker veldig lite hva som blir den totale earningsen i porteføljen. Dette er ganske komplisert, men for de som ønsker å vite mer om hvordan vi gjør det, så er det bare å si fra. Og helt til slutt, transaksjonene i porteføljen. Hvilke transaksjoner har vært siden du startet opp porteføljen? Videre her så vil vi også få da
litt informasjon om hvordan porteføljen gikk i går. Og vi vil også komme med et chart her som viser porteføljeutviklingen. Så hvis noen har satt opp en portefølje allerede, så vil den grafen her vise hvordan porteføljen har gått siden 1. april, og den vil vise hvordan, og fremover, for å si det sånn. Her ser vi helsesjekken igjen. Her får vi 69%. Vi får, det er sterk skjevvekt her. Så det ser vi. Grunnen til det er jo at Mersk er jo veldig stor. Ikke sant? Og hva skal vi gjøre da? Jo, vi kan prøve å... vi får sikkert beskjed om det her nede også. Sterk skjevvekt, høy helserisiko. En av postene i porteføljen er svært tunge. Mersk 46%. Om denne går dårlig, vil hele porteføljen trekkes sterkt ned, og den samlede porteføljeskåren reduseres med 10%. Så ok, det jeg kan gjøre da, jeg kan gå opp igjen til porteføljen. Her ligger Mersk. Trykker jeg på pluss her, så kan jeg kjøpe mer aksjer. Men trykker jeg på minus, så legger vi inn automatisk hele, altså en salgs... et salg på AP Møller Mersk med hele beholdningen. Jeg kan justere den litt ned. Jeg kan se at jeg ønsker å selge 7 av 10 aksjer. Lagre. Sånn. Da har den blitt redusert fra 200 000 til 59 000. Og da har også porteføljeskåren blitt veldig mye bedre. Og vi ser her i oversikten at Mersk nå er på størrelse med Hennes & Mauritz og Novo Nordiske. Ønsker jeg, Equinor er veldig liten her, så ønsker jeg å kjøpe meg litt opp i Equinor, så kan jeg trykke på pluss. Og da kjøper vi 100 til. Og lagre. Det er en fin måte å justere porteføljen hvis man ønsker å handle mer eller selge seg ut av postene i porteføljen ved å bruke pluss og minusen her. Så da kan vi se, hva er poengsummen nå? 88% av poeng av 100 mulige. Direkteavkastning på 7,9%, PE på 4,3. Korrelasjonsmatrisen ser fin ut, og det er da ingen spesielle fare ved porteføljen lenger. Helt til slutt så vil man da få en liten markedsrapport på hvordan porteføljen din ser ut. En liten sånn månedsrapport på at denne lages hver eneste dag. Så vi ser da at hvordan gikk denne porteføljen hvis jeg hadde kjøpt den i går? Jo, sterk nedgang for Norden på onsdag. Norden den falt, altså porteføljen som jeg kalte Norden, den falt med 1,7%. Til sammenligning så falt hovedindeksen med 0,6%. Med en oppgang på 1,5% var Swedbank av den sterkeste aksjen i porteføljen, med en nedgang på 3,9% for AP Møller Mærsk, den svakeste aksjen i porteføljen. Samlet falt porteføljen med 5725 kroner. Og så får vi også opp da, alle aksjene som er i porteføljen, og så får vi opp en liten litt informasjon om hvordan disse aksjene ser ut. Det også kan være interessant å sjekke litt på, så her vil man da få opp hva som er bra og dårlig med de postene man eier i porteføljen. Ja, jeg ser det er noen som spurte om dette her legges ut i etterkant, og det gjør vi. Vi legger ut webinaret nå om ikke så alt for lenge, så kan man se det på nytt. Hvis man ønsker det. Jeg tror ikke det er noe annet vi skal gå gjennom her nå. Vi har holdt på i 25 minutter, så det er jo innenfor det vi sa. Anbefaler dere å prøve det ut. Og som sagt, dette er noe som vi akkurat har lansert. Er det noen som har tilbakemeldinger og ting som dere tenker kunne vært bra hatt med i denne porteføljeproduktet eller i helsesjekken som vi har laget, så setter vi veldig pris på tilbakemeldinger fra dere. Så bruk det, prøv det ut, og gi oss tilbakemeldinger på hvordan dere synes det fungerer. Det setter vi stor pris på. Da vil jeg takke for at dere har vært med i dag. Og så er vi tilbake igjen i morgen tidlig på ukens aksjetips. Så da er det bare å bli inn på det også, hvis man har mulighet. Så ses vi igjen. Ha det fint.